Eller så sier vi at vi kan prøve å få gjort det, at vi kan få lagt opp noen som er på tirsdag eller onsdag, hvis det skulle la seg. Men jeg vet ikke, jeg kan ikke si noe på det hver tidspunkt, for du får få tilbakemelding fra likhetsrett, så skulle det være på den sin lykke medbindro. Og da jeg på den lykke. Ja, hei. Ah, hei. Hei, sønn. Så du her på grunn av den jobben? Ja, jeg her på grunn av den jobben. Nå, så du så annonsen i avisen? Ja, jeg så annonsen i avisen på Sjømannskirka i Kjøben. I Kjøben? Kjøben, ja. Marihuanans friste. Akkurat. Har du noen spesiell erfaring med dette yrket? Prøv å forstå meg, ja. Jeg vet at du synes at jeg ser ut som en dritt, men jeg har løpt halvannen mil for å komme hit, da. Løpt, så du har ikke bil, altså? Nei, jeg har ikke bil, og hvis jeg hadde hatt en bil, så hadde jeg ikke kunnet kjøre den. Hvorfor ikke det? Jeg har ikke sertifikat. De der skrullingene på biltilsynet, de nekter å gi meg et. Hvorfor vil ikke det? Jeg aner ikke, ja. Jeg er det hver dag, men de nekter å gi meg et. Det må jo være en grunn. Nei, det er ikke noe grunn. Det går ikke an å argumentere med de folka der. De er byråkrater, de, vet du. Men jeg vet hva jeg skal gjøre med de, ja. En gang til uka, kanskje, midt på dagen, når det er masse folk der inne, så skal jeg ta og sprenge hele bygningen i lufta. Akkurat. Vel, jeg tror du kan bare legge igjen navn og telefonnummeret ditt, så kan vi ringe deg tilbake. Nei, det går ikke det. Jeg har ikke telefon, ja. Jeg bor i campingvogna til broren min, og der er ikke telefon. Og han vil ikke slippe meg inn i huset, for jeg har ikke sertifikat. Så du har ikke telefon, altså? Nei, han vil ikke slippe meg inn i huset. Han er jo helt gæren, han, akkurat sånn som de der typene på biltilsynet han. I forrige uke så ville han ikke slippe meg inn i campingvogna heller. Jeg måtte knuse et vindu for å komme inn der. Og jeg har ikke telefon. Vel, bare legge igjen navnet ditt, da, så sier vi at det holder. Den må du lenger ut på landet med, ved. Jeg vil gjerne skrive en søknad, ja. Hør her, det er ikke nødvendig. Ja, men du vet jo ingenting om meg, du. Vel, jeg vet at ikke du har telefon. Ok, da får jeg bare sitte her og vente, da. Hør, har du noen erfaring med å føre bøker? Ja, jeg har god erfaring med bøker. Jeg har en hel eske i garasjen til broren min. De har jeg ikke engang lest. Jeg tror du misforstår behovet. Kanskje jeg skal prøve å forklare deg noe? Ja, gjør det. Altså, det vi driver med her i firma, det er stort sett aksjer, verdipapirer, regnskap, føring av bøker. Vi trenger noen til å ivare... Fuck! Jeg håper ikke dette kommer til å ødelegge noe for meg, liksom. Fordi at, du skjønner, prøv å se meg. Jeg trenger denne jobben her, ja. Vær så snill. La meg få lov til å skrive en søknad, da. All right. Vær så god. Har du noe jeg kan skrive med også? Vær så god. Takk skal du ha. Stian er en god gutt. En buse. Hør, jeg tror det er best du går. Hva mener du med å gå? Jeg gidder ikke å jobbe her. Jeg bare kommer hit for å teste deg, akkurat som du vil teste meg med dette jobbintervjuet. Jeg vil bare sjekke om du hadde noe sans for humor, ja. Det har du tydeligvis ikke. Jeg gidder i hvert fall ikke å jobbe her.